Det er bare å dra noen stålplater. Og da er det 50 for meg, ikke? Thank you.
this wheel digger. Thank you.
sjekke litt høyde nede der, Johannes, før jeg hiver for mye nede. Skal du sjekke høyden igjen? Jeg tror vi går ned på dette opp nå. Ja. Har du litt pukk der? Ja, litt grann. Jeg tror det står her. Ta litt ned her. Ja.
passa på oss. Man with the blue helmet. Nei, men da snurrer vi rundt deg da, Ole Eivind, altså. Pep. Der driver du går imellom med lastbilen der. Senda rundt. Går du på internasjonal skole, så er det sånn da. Da gir du faen. Om du blir flat. Kevin, vi klarer 4,5 meter, ikke 5. Ja. Da blir det for trang for det røret og farlig godt vann. Ja. 4,5 meter. Den er over der, altså, grannet sin da. Ja, den var rett over den faen. Ja. Har du ikke det der da? Jo, da har den bufferen, jeg vet ikke hvem som er. Ikke peiling. Er det leid oppi? Jeg har plugget sett hjemme, så kan jeg ta plugget sett her, ja. Sånn er du bare, tar du skruen, og så kjører du her.
Thank you.
Thank you.